Senterpartiet har alltid vært opptatt av nasjonal kontroll over naturressursene, et sterkt forsvar og en trygg matberedskap. Norske fossefall. Norsk jord og skog. Norsk olje og gass. Fisk og norske havarealer. Alle disse naturressursene har vi bevart nasjonalt eierskap til, som følge av politiske veivalg. Det var derfor vi sa nei til overnasjonal styring og EU-medlemskap. Med Senterpartiet i regjering tar vi vare på å sikre nasjonal kontroll over viktige samfunnsområder. Vi sikrer nasjonal kontroll over naturressurser og en sterk styring av strømprisen. Vi styrker norsk matproduksjon, forsvaret, heimevernet og den sivile beredskapen, slik at vi også i fremtiden kan ha nasjonal kontroll over de verdiene som har bygd Norge.